Hallo, da skal vi gå videre på å trekke sammen ledd. Og her ser dere det som jeg viste i forrige videoen, der jeg begynte helt på starten. Og her for eksempel, jeg trekker sammen like ledd, like bokstaver, hvis det er noen eksempel på her. Så da, skal vi videre et hakk, ny side. Hva da, hvis oss har 3a pluss 2b. Hvordan kan oss trekke sammen det? Da har jeg egentlig bare et råd. Egentlig er det ikke et råd. Det er noe du må gjøre. Det er en regel. Du må ikke finne på å prøve å plusse deg sammen. Rett og slett. Det er så viktig. Du må ikke finne på og prøve å plusse deg sammen. Det er strengt forbudt. Så dette her blir rett og slett bare 3a pluss 2b. Det er ulike bokstaver her. Ulike variabler. De kan ikke plusse sammen og bli noe nytt. Jeg skal vise, prøve i hvert fall å vise hva jeg mener. Og så er 3 av en ting og 2 av en annen ting. Her har jeg noen batteri. 3 sånne batteri. Og så har vi oss 2 sånne batteri. Disse er større enn disse. Det er helt ulike typer batteri. Begge deler er batteri. På samme måte som både A og B er noe ulike variabler. Begge deler. Men de har ulike verdi. Akkurat som et større batteri har mer en annen strømverdi enn disse små batterier. Så vil A ha sannsynligvis i alle fall en annen verdi enn B. Så det er helt umulig å legge sammen disse her, og så kan vi ikke si at ja, nå har vi 5 batteri. Det er ikke bra nok, for det er ikke samme type. Og så må vi si at vi har 3 store og 2 små. Det er eneste måten å si det på. Så dermed blir det bare 3a og 2b. Neste eksempel, da skal jeg ta et som ligner. Jeg bruker fortsatt 3a. Og så kan vi ta 2b her, og så slenger jeg på en a der, pluss a i tillegg. Da kan vi begynne å snakke. Jeg kan bruke disse batteriene mine igjen. Jeg tror jeg får plass til dem her. Og så får vi enda et sånt, en a her. Det er et batteri til av samme typen som jeg hadde her borte. Da plusser vi sammen, da kan vi legge sammen det her med deg. For det er samme sort. Så da kan dere se at det er 4 av den typen. Så jeg kan legge sammen det. 3a pluss 1a her borte. Det blir 4a til sammen. Så jeg har fortsatt 2 av den typen der. Så jeg har fortsatt pluss 2b. Så her er det da å trekke sammen de ledder som er like. Altså de som har samme bokstav. De kan oss trekke sammen. Med enten pluss eller minus. Men ikke de som er ulike. Og det er i grunnen den viktige regelen her. Vi skal trekke sammen like ledd. Et nytt eksempel. Minus 8a pluss 4b pluss 10a minus 2b. Det ble en litt lang en. Her var det flere ledd, det er 4 ulike ledd faktisk. Og så er det noen som er A, noen som er B. Nå har jeg ikke nok batteri til å begynne å vise dere her, men jeg skal vise en annen måte, som er ganske lur. Og det er å bruke farger. Nå har jeg 2 ulike farger her, for å holde styr på hva oss kan rekne sammen og ikke. Da tar du samme farge under de like leddene. Starter jeg med denne her minus 8a, den får en blå farge, og da skal alle de andre leddene med a ha samme farge. Så denne pluss 10a, den blir blå den med. Da var det ingen flere a-ledd, ok. Så tar jeg en annen farge på b-leddet her, pluss 4b, og minus 2b for en annen farge. Sånn. Og
legg merke til at jeg streker under det pluss- eller minustegnet som står framfor leddet med. Det er veldig viktig å få det med. Så bare vend deg til å gjøre det med en gang. Og da tar jeg i neste linje, jeg klarer å rekne ut dette her nå videre, men for å være veldig grundig og for å vise dere så tydelig som mulig her, noe som kan være lurt, det er å stille dem i rekkefølge, sånn at de kommer etter hverandre de som er like. Så nå vil jeg ha alle de blå, alle A-ledda, etter hverandre. Da kommer denne pluss 10 A nå. Og da var jeg ferdig med dem, og så kommer begge de to B-ledda. Og da ser du hvor viktig det er å få med fortegna, altså plussene og minusene. Nå bruker jeg fargene her med for å vise at de har kommet etter hverandre. De like leddene har kommet etter hverandre. Da er det en del enklere å rekne sammen når de står etter hverandre sammen. Minus 8a pluss 10a, det blir til sammen pluss 2a det. Nå ser vi oss 4b der, minus 2b, det skal bli 2b til sammen. Sånn. Så jeg anbefaler å bruke farger, fargeblyant eller tusje, hva som helst. Og hvis det kommer enda flere bokstaver inn i samme regnestykke, så er det bare å gjøre sånn som jeg. Ha rikelig mange forskjellige tusjer tilgjengelig.